Leksjon 1. En vellykket handletur. Fant du alt du trengte? Ja, heldigvis var alt tilgjengelig. Det er fantastiske nyheter. Hva var ditt favorittfunn? Jeg oppdaget den vakreste keramikkvasen. Den er ganske unik. Det høres nydelig ut. Jeg blir alltid imponert av håndlagde ting. Ja. Hvert stykke forteller sin egen historie, ikke sant? Det gjør det absolutt. Jeg beundrer kreativiteten til lokale håndverkere. Apropos kreativitet, så du de håndlagde smykkene? Ja. Jeg la merke til noen utsøkte design. De fanget oppmerksomheten min. Jeg holdt nesten på å kjøpe et par øredobber. De var fantastiske. Det burde du ha gjort. De ville ha komplimentert stilen din perfekt. Kanskje jeg kommer tilbake for å hente dem. Jeg har fortsatt tid. Det er en flott idé. Hva annet fant du? Jeg fant også noen deilige krydder. De vil forbedre matlagingen min. Krydder kan forvandle en rett. Hvilke valgte du? Jeg valgte safran og spisskummen. De er essensielle i mange oppskrifter. Utmerkede valg. Jeg kan allerede forestille meg de fantastiske måltidene. Ja. Å lage mat med ferske krydder utgjør en betydelig forskjell. Det gjør det virkelig. Møtte du på noen utfordringer mens du handlet? Ikke egentlig. Selgerne var vennlige og hjelpsomme. Det er alltid et pluss. En positiv handleopplevelse gjør det hyggelig. Absolutt. Jeg setter pris på når folk er villige til å hjelpe. Så, er du klar til å dra hjem og begynne å lage mat? Ja. Jeg gleder meg til å eksperimentere med de nye ingrediensene mine. La oss legge en plan om å spise et måltid sammen snart. Leksjon 2. Gleden ved å reise. Å reise gir oss absolutt muligheten til å lære å vokse. Jeg kunne ikke vært mer enig. Det åpner øynene våre for forskjellige kulturer. Hvert reisemål tilbyr en unik opplevelse, ikke sant? Ja, virkelig. Jeg synes det er fascinerende hvor forskjellige tradisjoner kan være. Ja. For eksempel varierer maten så mye fra land til land. Nettopp. Å prøve nye retter er en av mine favorittdeler av reising. Har du noen gang smakt noe virkelig uvanlig? Å ja. Jeg prøvde stekte insekter en gang i Thailand. Det var overraskende godt. Det høres eventyrlig ut. Jeg er ikke sikker på om jeg ville klart det. Du blir kanskje overrasket. Reising oppmuntrer oss til å gå utenfor komfortsonene våre. Du har rett. Hver opplevelse hjelper oss å sette mer pris på vår egen kultur. Absolutt. Det fremmer en følelse av takknemlighet for det vi har. Og det bygger kontakter med mennesker fra ulik bakgrunn. Ja. Disse forbindelsene kan føre til varige vennskap. Jeg har møtt noen utrolige personer på reisene mine.
Jeg også. Å dele historier med lokalbefolkningen gir opplevelsen dybde. Hva var ditt mest minneverdige møte? Jeg pratet en gang med en familie i Italia. De inviterte meg på middag. Det er fantastisk. Kulinariske opplevelser er ofte de beste. Ja, det var en kveld fylt med latter og deilig mat. Reising beriker virkelig livene våre, ikke sant? Ja, det lærer oss empati og forståelse. Jeg tror at hver reise setter spor etter seg i oss. Absolutt. Hver reise former vårt perspektiv på verden. Skal vi planlegge vårt neste eventyr sammen? Leksjon 3. Planlegging av det perfekte middagsselskapet. Jeg tror vi har laget nok retter til middagsselskapet. Ja, jeg er enig. Vi trenger ikke bekymre oss for aspektet i det hele tatt. Perfekt. Skal vi sende ut invitasjonene nå? Det høres ut som en strålende idé. Hvor mange gjester bør vi invitere? Jeg tenkte på 8 personer. Det ville skapt en koselig atmosfære. 8 er et godt tall. Det gir rom for engasjerende samtaler. Nettopp. Vi ønsker at alle skal føle seg inkludert. Bør vi nevne temaet for middagen i invitasjonene? Absolutt. Det vil gjøre alle begeistret for arrangementet. Hvilket tema hadde du i tankene? Jeg tenkte på en italiensk kveld. Pasta, vin og godt selskap. Det høres herlig ut. Hvem elsker vel ikke italiensk mat? Nettopp. Jeg kan allerede se for meg smilene ved middagsbordet. Og vi kan spille litt italiensk musikk for å sette stemningen. Flott idé. Litt atmosfære gjør mye. Bør vi legge ved en beskjed om å ta med drikke? Ja, det er lurt. Det gir gjestene mulighet til å bidra. Jeg skal skrive utkast til invitasjonene. Vil du se gjennom dem? Ja visst. Jeg skulle gjerne sett ditt kreative preg. Jeg skal sørge for at de både er innbydende og morsomme. Perfekt. Et snev av humor kan lette tonen. Ja. Kanskje jeg kan legge til et morsomt sitat om mat? Det hadde vært fantastisk. Latter er den beste ingrediensen. Jeg skal begynne med invitasjonene med en gang. Jeg gleder meg til å sende dem ut og se alles reaksjoner. Leksjon 4. Karriereambisjoner. Hei, jeg har tenkt mye på karrieremålene våre i det siste. Det er interessant. Har du tenkt spesielt på din? Ja, det har jeg. Jeg vurderer å utvide ferdighetene mine innen mitt nåværende felt. Det høres lovende ut. Hvilke ferdigheter håper du å utvikle? Jeg vil gjerne fokusere på lederskap og prosjektledelse. Det er verdifulle ferdigheter. De kan åpne mange dører for deg. Nettopp. Jeg tror de vil forbedre bidragene mine på jobben.
Har du vurdert å ta noen kurs som kan hjelpe deg med det? Det har jeg. Nettkurs virker som et fleksibelt alternativ. Det er en flott idé. Du kan lære i ditt eget tempo. Ja, og jeg kan balansere det med min nåværende jobb. Når vi snakker om balanse, hvordan håndterer du jobb og privatliv? Det kan være utfordrende, men jeg prøver å sette tydelige grenser. Det er klokt. Å opprettholde balanse er avgjørende for velvære. Hva med deg? Hva er dine karriereambisjoner? Jeg vurderer å satse på stilling innen markedsføring. Markedsføring er spennende. Hva trekker deg til det feltet? Jeg elsker kreativiteten som ligger i å lage kampanjer. Det gir mening. Kreativitet kan virkelig utgjøre en forskjell. Jeg liker også å analysere data for å forstå forbrukeratferd. Å kombinere kreativitet med analyse er en sterk ferdighet. Ja. Jeg tror det ville gjøre det mulig for meg å bidra effektivt. Har du tenkt på noen spesifikke selskaper du kunne tenke deg å bli med i? Jeg har noen i tankene, spesielt de med innovative tilnærminger. Det høres fantastisk ut. Du burde ta kontakt med dem. Jeg planlegger det. Nettverksbygging kan føre til store muligheter. Absolutt. La oss støtte hverandre i å nå målene våre. Leksjon 5. En reise gjennom historien. Har du hørt om soldaten som dro tilbake til krigen i 1917? Det har jeg ikke. Hva skjedde med ham? Etter tapper tjeneste returnerte han for å studere medisin i London, England. Det er bemerkelsesverdig. Hva motiverte ham til å satse på medisin? Han ønsket å hjelpe andre som hadde lidd på grunn av krigen. Det er virkelig prisverdig. Det viser stor medfølelse. Ja, virkelig. Han var vitne til så mye smerte og ville gjøre en forskjell. Hvordan klarte han å balansere studiene og erfaringene fra krigen? Det var utfordrende, men han var bestemt. Opplevelsene hans næret lidenskapen hans. Det er inspirerende. Møtte han på noen hindringer i løpet av studiene? Ja, det var vanskelig å tilpasse seg det sivile livet etter krigen. Jeg kan tenke meg det. Overgangen må ha vært ganske overveldende. Det var det, men han fant trøst i studiene og det medisinske miljøet. Det er fantastisk. Støtte fra jevnaldrende kan utgjøre en betydelig forskjell. Absolutt. Han bygde varige vennskap med medstudenter. Spesialiserte han seg innen et bestemt område innen medisin? Ja. Han fokuserte på kirurgi, og ønsket å behandle de som trengte det. Kirurgi krever en stødig hånd og stor dyktighet. Ja, sannelig. Hans besluttsomhet gjorde at han klarte å utmerke seg. For en bemerkelsesverdig reise. Det er et bevis på motstandskraft. Ja. Historien hans minner oss om kraften i helbredelse. Det fremhever også viktigheten av å følge sin lidenskap. Nettopp.
Han snudde traumet sitt til en kraft for det gode. Jeg mener at historier som hans burde deles oftere. Jeg er enig. De inspirerer oss til å overvinne utfordringene våre. La oss fortsette å utforske slike fascinerende historier sammen. Ja, det hadde jeg elsket. Historien har så mye å lære oss. Leksjon 6. Kunsten å fotografere. Hei! Har du noen gang prøvd fotografering? Ja, jeg elsker å fange minner med kameraet mitt. Det er fantastisk. Hvilken type fotografering liker du best? Jeg liker spesielt godt portrettfotografering. Det forteller en historie. Portretter er fengende. Hva ser du etter i et godt portrett? Jeg ser etter ekte følelser og unike uttrykk. Det er en flott tilnærming. Det gir bildene dybde. Nettopp. Jeg elsker også å eksperimentere med forskjellige vinkler. Vinkler kan endre effekten av et bilde dramatisk, ikke sant? Ja. Noen ganger kan en enkel endring i perspektiv utgjøre en stor forskjell. Har du noen gang prøvd landskapsfotografering? Det har jeg. Naturen gir så vakre bakgrunner. Jeg er enig. Hvilket landskap har du fotografert best? Jeg tok bilder en gang av en fantastisk solnedgang over fjellene. Det var magisk. Det hørtes fantastisk ut. Jeg kan tenke meg at fargene var livlige. Det var de. Himmelen skiftet i nyanser av oransje og rosa. Naturen tilbyr virkelig det beste lerretet for fotografering. Absolutt. Jeg liker også å ta uforstyrrede bilder av folk i sitt rette element. Ærlig fotografering kan avsløre autentiske øyeblikk. Ja. De spontane bildene forteller ofte de beste historiene. Har du et favorittkamera eller utstyr du anbefaler? Jeg bruker et speilreflekskamera, men smarttelefoner kan også ta fantastiske bilder. Det er sant. Mange smarttelefoner har utmerkede kamerafunksjoner nå. Nettopp. Det handler om hvordan du komponerer bildet. Så, har du planer om å satse profesjonelt på fotografering? Jeg vurderer det. Jeg vil gjerne dele lidenskapen min med andre. Det høres ut som et fantastisk mål. Du burde satse på det. Leksjon 7. Bærekraftig fremtid. Har du noen gang tenkt på morgendagens ressurser? Ja, det er et avgjørende tema. Vi kan ikke pantsette barnebarnas materielle eiendeler. Nettopp. Å gjøre det risikerer fremtiden og livskvaliteten deres. Vi må tenke over hvordan våre handlinger i dag påvirker fremtidige generasjoner. Riktig. Bærekraftig praksis er avgjørende for en sunnere planet. Jeg er helt enig. Hvordan kan vi fremme bærekraft? Vi kan starte med å redusere avfall og resirkulere mer effektivt. Ja. Hver minste innsats teller. Hva med å bruke fornybar energi? Det er et fantastisk poeng.
Sol- og vindenergi kan utgjøre en betydelig forskjell. Og vi bør oppfordre andre til å ta i bruk disse praksisene også. Absolutt. Utdanning er nøkkelen til å øke bevisstheten. Har du sett noen lokale initiativer med fokus på bærekraft? Ja. Det arrangeres regelmessige felleshager og ryddearrangementer. Disse initiativene forskjønner ikke bare området, men bringer også folk sammen. Ja, virkelig. Samfunnsengasjement styrker vår kollektive innsats. Hva med transport? Vi kan fremme sykling og offentlig transport. Det er en flott idé. Det reduserer karbonavtrykket betraktelig. I tillegg er sykling en morsom måte å holde seg aktiv på, samtidig som man hjelper miljøet. Jeg er enig. Det er en vinn-vinn-situasjon for alle. La oss legge en plan for å delta i noen lokale initiativer sammen. Det hadde jeg satt stor pris på. Sammen kan vi gjøre en positiv forskjell. Og inspirere andre til å bli med oss på denne reisen mot bærekraft. Nettopp. Hver handling teller når man bygger en bedre fremtid. Leksjon 8. Londons sjarm. I sentrale London er disse bygningene berømte for sin gotiske arkitektur. Ja, de er fantastiske. De intrikate detaljene er virkelig fengslende. Og vi kan ikke glemme lyden av den store klokken kjent som Big Ben. Absolutt. Det er et så ikonisk symbol på London. Har du noen gang hørt den kime? Det er ganske imponerende. Ja, det har jeg. Lyden gir gjenklang i hele byen. Det gir en viss sjarm til atmosfæren, ikke sant? Det gjør det absolutt. Jeg føler meg som om jeg er i en eventyrbok når jeg hører den. Mange besøkende kommer bare for å oppleve det øyeblikket. Jeg kan forstå hvorfor. Historien bak disse bygningene er fascinerende. Ja, hver bygning har sin egen historie å fortelle. Vet du hvor lenge Big Ben har stått? Det har eksistert siden 1859. Det er litt av en arv. Det er bemerkelsesverdig. Tenk deg alle endringene den har vært vitne til. Det må ha sett London vokse og utvikle seg gjennom årene. Nettopp. Det er et vitnesbyrd om byens rike historie. Har du besøkt noen andre kjente landemerker i London? Ja. Jeg utforsket nylig Tower of London. Det var fascinerende. Det er et godt valg. Historien der er både spennende og litt uhyggelig. Jeg er enig. Å lære om kronjuvelene var et høydepunkt for meg. Jeg kan bare tenke meg det. Hvert besøk avslører noe nytt. Og det forsterker vår verdsettelse av byens kulturarv. Så, skal vi planlegge en dag for å utforske flere landemerker sammen? Leksjon 9. Forberedelser til jul. Desember er endelig her. Har du begynt å forberede deg til jul? Ja, det har jeg. Jeg bruker ganske mye tid på å gjøre meg klar til høytiden.
Det høres herlig ut. Hva er din favorittdel av forberedelsene? Jeg elsker å pynte treet. Hver juletre har sin egen historie. Det er fantastisk. Jeg liker også å mimre om tidligere høytider. Nettopp. Hver måned frem mot jul føles spesiell. Hva synes du om de forskjellige tradisjonene i hver måned? Jeg synes det er fascinerende. Hver måned bringer sin egen unike sjarm. For eksempel handler november om takknemlighet med Thanksgiving. Ja. Det setter en fin tone for desember og julestemningen. Og januar føles ofte som en tid for refleksjon og nye begynnelser. Nettopp. Det er en mulighet til å tenke på året som kommer. Har du noen spesielle tradisjoner du følger i desember? Det gjør jeg. Jeg baker kaker med familien min hvert år. Det hørtes deilig ut. Hva slags kaker lager du? Vi lager pepperkaker, sukkerkjeks og peppermyntebark. NAM. Jeg kan allerede forestille meg de fantastiske aromaene som fyller huset. Det er en gledelig opplevelse. Har du startet noen egne tradisjoner? Det har jeg. Jeg liker å være frivillig på et lokalt krisesenter i løpet av denne tiden. Det er virkelig prisverdig. Å gi tilbake er en viktig del av sesongen. Det er det. Det minner oss om gleden ved å hjelpe andre. Jeg tror det er den sanne juleånden. Absolutt. Så, hva annet har du tenkt å gjøre i desember? Jeg vil gjerne delta på en julekonsert og besøke lokale markeder. De aktivitetene høres festlig ut. La oss sørge for å nyte sesongen fullt ut. Leksjon 10. Smart reiseplanlegging. Jeg tror vi bør bestille reisen vår på forhånd for å sikre oss de beste tilbudene. Definitivt. Tidlig planlegging kan spare oss for mye penger. Det gir oss også flere alternativer for overnatting. Nettopp. Jeg elsker å ha et variert utvalg. Har du noen gang gått glipp av en avtale fordi du ventet for lenge? Ja, det gjorde jeg. Jeg mistet en gang et godt flytilbud med bare noen få dager. Det er uheldig. Jeg forstår frustrasjon. Det lærte meg viktigheten av tidlig forskning. Jeg er helt enig. Jeg skal begynne å undersøke alternativene våre i dag. Det høres ut som en plan. Hvilke reisemål vurderer du? Jeg tenkte på et strandmål. Sol og sand høres perfekt ut. En strand høres fantastisk ut. Har du et bestemt sted i tankene? Jeg vurderer Karibia. Landskapet er fantastisk. Karibia er vakkert. Har du sjekket været for den tiden? Jeg skal se på det. Været kan påvirke opplevelsen vår i stor grad. Ja. Jeg vil unngå regntider hvis mulig. Hva med aktiviteter? Hva har du lyst til å gjøre mens vi er der? Jeg har lyst til å prøve snorkling og utforske lokal kultur.
Det høres fantastisk ut. Vi burde også se etter lokale matopplevelser. Absolutt. Mat kan gjøre turen enda mer minneverdig. Så jeg skal undersøke flyreiser og overnatting, mens du utforsker aktiviteter? Perfekt. Vi kan kombinere funnene våre for den beste turen. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge. Dette kommer til å bli et eventyr. Leksjon 11. Verdien av sommerjobber. Mange unge mennesker i Nord-Amerika tar sommerjobber mens de går på videregående eller høyskole. Det er sant. Sommerjobber gir verdifull erfaring. Ja, det gjør de. Hvilke fordeler tror du disse jobbene tilbyr? For det første hjelper de elevene med å utvikle viktige arbeidsferdigheter. Jeg er enig. Ferdigheter som kommunikasjon og samarbeid er avgjørende. I tillegg kan sommerjobber lære bort tidsstyring. Nettopp. Å balansere jobb og studier er en verdifull lærdom. Og de kan også introdusere unge mennesker for ulike karriereveier. Det er et godt poeng. Å utforske ulike felt kan veilede fremtidige valg. Har du noen gang hatt sommerjobb? Ja, jeg jobbet i en lokal bokhandel. Det var fantastisk. Det hørtes herlig ut. Hva likte du best med det? Jeg elsket å anbefale bøker til kunder. Det var givende. Jeg kan tenke meg det. Det er givende å hjelpe andre med å finne den rette boken. Hva med deg? Hadde du sommerjobb? Jeg jobbet som leirveileder. Det var både utfordrende og morsomt. Det høres spennende ut. Hvilke aktiviteter organiserte du? Jeg planla kunst og håndverk, sport og turer i naturen. Det er fantastisk. Du må ha utviklet gode lederegenskaper. Ja. Jeg lærte å lede en gruppe energiske barn. Disse opplevelsene former karakteren, ikke sant? Det gjør de absolutt. Sommerjobber kan være forvandlende. Og de lærer også bort verdien av å tjene penger. Absolutt. Å spare til noe spesielt er motiverende. Så, synes du sommerjobber bør oppmuntres? Uten tvil. De tilbyr viktige livsleksjoner. Jeg håper flere unge mennesker benytter seg av disse mulighetene. Leksjon 12. Forståelse av rettssystemer. Et annet viktig element i de fleste engelsktalende rettssystemer er det. Ja, jeg er nysgjerrig på å vite hva du refererer til. Det er uskyldspresumpsjonen inntil det motsatte er bevist. Det er et grunnleggende prinsipp. Hvorfor er det så viktig? Det sikrer at enkeltpersoner blir behandlet rettferdig under rettslige prosesser. Nettopp. Det beskytter mot urettmessige domfellelser. Ja, og det legger bevisbyrden på påtalemyndigheten. Det gir mening. De anklagede burde ikke måtte bevise sin uskyld. Nettopp.
Det er en hjørnestein i et rettferdig rettssystem. Hvilke andre elementer synes du er viktige? Retten til en rettferdig rettergang er et annet kritisk aspekt. Jeg er enig. Alle fortjener muligheten til å forsvare seg selv. Og det å ha en upartisk dommer er avgjørende for å sikre rettferdighet. Absolutt. Skjulte sider kan undergrave hele rettsprosessen. I tillegg er tilgang til juridisk representasjon viktig. Ja. Uten advokat kan det være vanskelig for enkeltpersoner å navigere i systemet. Hva med juryenes rolle i disse systemene? Juryene spiller en viktig rolle i å avgjøre skyld eller uskyld. Nettopp. De gjenspeiler samfunnets verdier og perspektiver. Det er fascinerende hvordan disse elementene fungerer sammen. Ja, det er sant. De skaper et rammeverk for rettferdighet og ansvarlighet. Tror du disse prinsippene blir opprettholdt i praksis? Selv om de er idealer, finnes det fortsatt utfordringer i systemet. Det er sant. Det er viktig å strebe etter forbedring. Ja. Kontinuerlig dialog og reform er nødvendig. Jeg setter pris på diskusjonen vår om dette emnet. Det er opplysende. Jeg er enig. Å forstå disse prinsippene hjelper oss å verdsette rettferdighet. Leksjon 13. Borgerplikt og reform. Det er viktig å forsvare nødvendige reformer mot lette angrep. Absolutt. Vår komfort ved å gjøre det tjener nasjonen vår godt. Nettopp. Det begynner med vår forståelse av problemene vi står overfor. Hvordan synes du om den nåværende statusen for reformene? Jeg tror det er mye arbeid som må gjøres. Mange ideer er verdt å forsvare. Jeg er enig. Det kan være utfordrende å kjempe for endring. Ja, men vi må stå fast ved vår tro. Tror du folk generelt er klar over de nødvendige reformene? Noen er det, men mange trenger fortsatt opplæring i problemstillingene. Det er sant. Kunnskap er makt når det gjelder å fremme endring. Hvilke reformer mener du er mest presserende? Jeg mener at utdannings- og helsereformer er avgjørende. Disse områdene påvirker alle i samfunnet vårt. Ja. Bedre tilgang kan føre til et sunnere samfunn. Har du vurdert måter å involvere andre i disse diskusjonene? Det har jeg. Å organisere fellesskapsfora kan være effektivt. Det er en flott idé. Det ville gitt en plattform for dialog. I tillegg ville det gi folk mulighet til å uttrykke sine bekymringer og ideer. Nettopp. Kollektive stemmer kan føre til meningsfull endring. Og vi kan oppfordre makthaverne til å lytte til velgerne sine. Ja. Det er vår plikt å holde dem ansvarlige. Så la oss begynne å planlegge disse forumene og invitere naboene våre. Det hadde jeg satt stor pris på. Sammen kan vi starte viktige samtaler. Leksjon 14.
Tilgang til medisinsk hjelp. Det er betryggende å vite at vi kan få medisinsk hjelp om natten. Ja, absolutt. Ikke bekymre deg, de er alltid tilgjengelige for å hjelpe oss. Det er avgjørende, spesielt i nødstilfeller. Absolutt. Helseproblemer kan oppstå når som helst. Har du noen gang måttet søke legehjelp sent på kvelden? Det har jeg. Jeg hadde en gang en kraftig hodepine som ikke ville gi seg. Det høres ubehagelig ut. Hvor gikk du for å få hjelp? Jeg dro til en døgnåpen klinikk i nærheten. De var veldig imøtekommende. Det var godt å høre. Gav de umiddelbar lindring? Ja, de vurderte raskt situasjonen min og ga meg medisiner. Det er betryggende å vite at fagfolk er der når det trengs. Nettopp. Det er viktig å prioritere helsen vår. Hvilket råd ville du gitt noen som nøler med å søke hjelp om natten? Jeg ville sagt til dem at det er bedre å være på den sikre siden. Det er et klokt råd. Å ignorere symptomer kan føre til komplikasjoner. Ja. Det er alltid bedre å oppsøke lege når du er i tvil. Finnes det andre ressurser tilgjengelig for medisinske problemer sent på kvelden? Ja, mange områder tilbyr telehelsetjenester. Det høres praktisk ut. Det kan være nyttig å konsultere en lege via telefon. Absolutt. Den gir veiledning uten å forlate hjemmet. Så hvis noen er usikker, kan de ringe for å få råd først? Ja. Mange leger kan vurdere symptomer over telefon. Det er fantastisk. Det reduserer angsten når man søker hjelp. Sannelig. Helse er en prioritet, uansett tidspunkt. Jeg er glad for at vi kan stole på disse ressursene.